Hei folkens, og velkommen tilbake til en ny video på kanalen. Og i dag, hva skal vi i dag? Jo, vi skal se nærmere på mine Squad Building Challenge kort. Og ikke bare gå nærmere inn på et par av de. Vi har satt sammen et lag stappet full av både de lilla og de, altså blå og lilla, jeg vil kalle det det. Vi skal først og fremst gå litt i dybden på statsa deres, hvor mange kamper jeg har spilt med de og lignende, hva jeg syns om de, og ikke minst hvem som er de beste. Nå videre skal vi spille to kamper. Altså, det kan bli fort vanskelig, for det har ikke mye kjemi det laget der, altså. Men det jeg vil se av dere er at dere kommenterer i kommentarfeltet hvem Squad Building Challenge-kortet dere foretrekker. Er det Sterling? Er det Diego Costa? Er det Hazard? Er det noen helt andre fra en helt annen liga? Altså, bare kommenter det i kommentarfeltet, så skal jeg sjekke ut alt. Ellers hadde det vært dritfett om dere kunne klina til, la oss si 2000 likes på dagens episode, så kommer det mer FIFA-content de neste dagene. Og dette er laget. Tingen er at vi ikke har fått plass til alle engang. Vi har totalt sett da 13 kort. Og som altså alle vet, så er det bare plass til 11 på fotballbane. Dessverre er det hverken plass til Lorenzo Insigne eller Mike Jensen, så de er da på benken. Men jeg må si, to svært gode kort. Nå dette laget, det har en vurdering på 85, det er jo vel så bra. Og så har det kjemi på 54, det er ikke fullt så bra, nei, ikke deltatt. I mål så har vi Gianluigi Buffon, altså han har 16 kamper spilt, og jeg må bare være helt dønn ærlig med dere. Jeg er ikke så glad i Buffon, altså, som spiller, veldig glad i han. Han er en sann legende, muligens den største italienske, og altså, han burde være god, han er 89 i overall, men han er ikke så god. Det har bare vært noe med meg og han gjennom hele FIFA, alle utgavene. Jeg har aldri fått den til å funke, enten så slipper han inn sånne der rare mål under armen når han slenger seg, eller så gidder han ikke slenge seg, eller så er det noe annet AIDS. Og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med det, men 16 kamper, jeg har kommet frem til at jeg vil inn sånn der rundt 6 av 10 totalt sett. Så har vi da en annen italiensk legende, vært i Roma hele karrieren, De Rossi. Og la meg bare si, jeg har spilt 5 kamper med han, men han har skåret 2 mål, og har 1 målgivende. Altså, dere så Seco-videoen, altså den billige Zlatan. Han var helt vild, det lange skuddet er helt rått, og med 68 skudd, det skal ikke gå an. Han har vel å merke sånn 79 lange skudd eller noe, så han ligger jo litt til rette for å score sånne mål. Men 85 i forsvar, 86 i fysikk, og resten over 71 hvis vi ser bort ifra skudd. Altså, det er solide stats. Neste spiller er Loic Perrin. Dere har sett masse av han opp gjennom da Foot Champions livestreamene mine sist gang, og Foot Champions videoen. Han har da 2 mål, 2 målgivende og 2 gule kort på 54 kamper. Solid spiller, altså jeg er veldig fornøyd med henne. Han har bunnsolide stats, og 68 skudd er det dårligste på midtstopper, det sier sitt. Og det skuddbeinet, det funker, hvis dere har sett for Champions-videoen. Altså, måten han gikk all out attack, gikk opp og redda et liksom viktig seier for meg for Champions. Helt fabelaktig, en solid spiller med 87 forsvar og 84 fysikk. Og kan, altså, du kan ikke spørre om mer. Den siste i forsvarsrekka er da venstrebekken Laivin Kursava. Muligens at jeg slakter navnet hans, men sånn er det. 73 skudd er den laveste staten på en venstrebekk. Altså, det her er en billig versjon av Alba, rett og slett. Han er bunnsolid fra start til slutt. Kan spille egentlig offensivt også, det har dere også sett på den Footchampus-videoen. Bytte han innpå i det 118 minutter eller noe, for det ikke hadde noen kantspillere. Og tror du ikke han karen her skårer sitt eneste mål for klubben, noe som gir meg nok et poeng i Footchampus. Strålende liten spiller, og han har vært så sin 15k coins eller noe, så jepp. Absolutt verdt det. Neste spiller er en av de første jeg hadde, og det er da Gareth Barry. Og statsmessig så har han gjort det ganske bra. 7 mål, 10 målgivende og 3 gule kort på 66 kamper. Altså, det er ganske overraskende at jeg har spilt så mange kamper med en med 40 pace. Men fremdeles, han er en bunnsolid spiller, og jeg anbefaler han faktisk til alle sammen. Hvis dere har liksom han liggende, han er ikke så dårlig, han gjør seg ikke bort. Så jeg vil anbefale dere å se bort ifra tempoen, smelle på et motorkort, og der, da er han ready to go. Han har solide sats ellers. Andre sentral defensive plassen, så har vi da en midtstopper ved navn Toprak. Han har 5-star weakfoot, og det er noe jeg innså akkurat. Han og hans makker fra da Tyrkia i samme klubb, Hakan Çalhanoğlu, har det samme. Jeg har ikke spilt så alt for mange kamper, men da, så jeg kan ikke gi liksom en helvurdering av. Men 78 tempo, 89 forsvar og 80 fysikk, det sier jo sitt. 86 rate er kort også. Så jepp, jeg vil si at han har vært et normalkort han sa bra, så det her er vel så bra. Så har vi neste kort. Det kortet jeg har knyttet mest emosjonelle bånd med opp igjennom da FIFA 17. Fordi jeg har spilt mest kamper med det, 199 kamper. Det vil si at i dagens episode så kommer vi til å bikke da over 200. Og det sier jo sitt. Altså, han her er veldig god. Ikke la deg lure av statsa, for han har spilt alt. Han har spilt høyre kant, høyre midtbane og høyre angrep. Så det er litt sånn der til og fra. Han har ikke vært så alt for involvert i det offensivt i tider. Men, altså statsmessig, 95 tempo, 89 dribling, 80 skudd med gullfot. Da får han liksom sånn 89 skudd eller noe. Så yes, han er en solid spiller. Og fra nå så skal jeg prøve å bruke et annet ord enn solid, for jeg har brukt solid ganske mye. Derfor kan vi si at sånn er en briljant spiller. Altså 5-star weakfoot, akkurat samme som Toprak. Han er helt klasse.
Han har spilt 134 kampene, 38 målgivende og, nei, 38 scoringer mener jeg, og 21 målgivende. Det er greit, men som han godeste Stirling, så har han vært litt overalt. Venstre midtbane, venstre kant og venstre angrep. Og det eneste jeg kan si om han er at 1. Han blir litt for sliten. Og 2. Han er rett og slett litt dårlig når det kommer til finter, for han har 3 stjerne skill moves, og det er noe jeg skulle likt at 4 på, altså kantene mine, de burde egentlig ha 4, for det er den type spillestil jeg bruker. Men, solid spiller, nå sa jeg solid igjen, vi driter i det, 87 skudd, det er svært bra i hvert fall. Det siste lilla kortet er da David Villa, har spilt 1 kamp med, skårt 1 langskudd, det var da i David Villa-videoen min, så hvis du ikke har sjekket ut den, bare gå tilbake igjen og se på den. Det kan du for så vidt gjøre med alle de andre skålbuddingskjernelsene her også. Jeg har laget en video på alle, så å si, utenom Perrin, og en spiller jeg skal ta opp svært snart. David Villa i hvert fall må ta og spille kampen med nå også, for å finne ut om han er skikkelig god eller ikke. Men han kostet meg drøyt 15k, så hva kan man si? Altså, vi vil bare plukke opp spesialkort, vil vi ikke det? Og deretter kommer spilleren jeg har spilt tredje mest kampen med i klubben min, tror jeg, om ikke Rooney har spilt mer. Så har han i hvert fall spilt 91 kamper, 42 scoringer og 35 målgivende. Han er en spiss, han skal score mål, han skal gi målgivende. Men ting er at jeg har brukt den i høye divisjoner og også for Champions. Så jeg ser ikke på de setene der som så alt for dårlig. Han har i hvert fall brukt Hauk med. Altså 88 tempo, 88 dribbling, 88 skudd, samt 83 passninger og 84 fysikk. Han er dømt til å være god. Han har 4 stjerne skill moves og 3 stjerne svakfot. Kunne muligens hatt litt bedre svakfot, men jeg har ikke lagt så mye merke til det. Og høy arbeidsrate. Det er jo for så vidt bra, men han blir litt for sliten. Totalt sett så er Lacazette en veldig god spiller. 9 av 10 vil jeg si. Jeg vil gi en såpass. Og så siste spiller som jeg ikke har spilt én kamp med. Jeg plukket han opp i går. Vurderte å lage en video på han. Men når jeg hadde laget klart, så liksom bare trykket jeg på continue. Så jeg kunne ikke gå tilbake enda, så det er ganske meningsløst å lage en video på den alene. Men da har vi i hvert fall Tim Cahill her, 70 tempo, 72 dribbling, 81 skudd, 82 fysikk. Og jeg ser på han her som muligens den beste australiske spilleren, uten at jeg kan si det med helt hjerte, for å si det på den måten. Du har et par andre også gode, sånn han keeperen, husker ikke helt hva han heter i farta, men i hvert fall, det er et par gode, men Cahill ser jeg på som den absolute eneren. Så det var det, folkens. Da har vi sett litt nærmere på hver enkelt spiller. Jeg vet ikke hvor mye tro jeg har på det som et lag, for det er ikke så mye kjemi, og yes, de er litt ensomme her og der, men det er gode enkeltindivider, så jeg satser på at de kan gjøre en ok innsats i hvert fall i de to kampene vi skal spille i dagens episode. Så dagens første motstander, boom! Det her er et veldig bra lag, og hvorfor er det det? Jo, på grunn av angrepsrekka. Vi har Schneider, han har et haglavet skudd, og så har vi de to nye medlemmer som matchkorta, med helt utrolige stats. Altså, hvordan kan det i det hele tatt være kort på FIFA? Det er vel å merke svindyr da, altså til Superliga-kort å være, så er det liksom sånn oppi 200 K, det er mye penger, altså. Ok, Raheem the Dream går innover i banen, ja, det var bra, Raheem. Ok, her har vi Lacazette tar en liten spin innover, prøver å finne Hengmensen, men det blir jo ikke noe av det, vet du, fordi vi har null i kjemi, og vi vil ikke samarbeide i det hele tatt. Altså, det skulle bare mangle en Ronaldo fra Afrika, jo. Altså, det der er helt rått. Hvordan i alle dager kan en sånn spiller være så god? Ok, her har vi Raheem the Dream. Ta med seg ballen. Finner da Lacazette. Lacazette er hurtig, vet du. Han har noe annet enn Tim Cahill. Men Tim Cahill, han kan faktisk skyte. Så hvis vi går innover i banen her nå, finesseskudder. Finesseskudder? Det var veldig norsk-lengelsk. Gareth Barry with the attackers. Åh, dribblet på rev i bryr. Ok, her har vi Tim Cahill på volleyen. Boom! Altså, jeg prøver å gå for det spektakulære. Hva har han i volley egentlig? 98 volleyer! Altså, statsa de går jo ganske greit en vei da, så vi prøver så godt vi kan i neste omgang. Hvordan er det der mulig? Ok, greit. Heading-presisjon, 99, og volley, 98. Ok, vi vet hva vi skal prøve på i andre omgang, folkens. Ok, nå vet jeg, nå bygger det seg pent opp. Vi har Hengmensen, han går innover i banen, bare dribler innover. Vi tar den videre innover, så mister vi ballen igjen. Åh, men Tim Cahill, åh, David Villa mener. Åh, så typer vi den inn. Nei, ok, greit, det blir nesten. Ok, Raheem the Dream, har du noen potensiale her opp? Har du noen potensiale? Dribler pent, legger den utover. Kom igjen, her har vi Gareth Barry. Åh, han skyter den rett inn i trinnen hans. Rip meg, dude. Ok, her har vi Lacazette. Det der forklarer situasjonen, egentlig. Denied. Buffon, jeg tar tilbake alt jeg har sagt om deg. Du er veldig flink. Oh shit, her kommer David Villa. Oh shit, what up? It's your boy, David Villa. Gjør det videre til Lacazette. Lacazette går innover. Boom! Come on, Tim Cahill. Vær så vennlig da, det er så sykt nærme. Nei. Ok, Tim Cahill, skal vi gå for longpoppen? Ah, inn i... Au. Ok, her har vi David Villa, David Villa. Åh, se på vendingen. Han får tilbake ballen. Han skyter fra god distanse med venstertegga. Oi, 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 oi. Boom, og så går vi for langskuddet. Nei, David Villa, du er en slem, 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 slem gutt. Han gjorde det i sin egen video. Han gjorde
gjør igjen putte fra lang distanse, og den der er utsøkt. En liten scoop, og der er det goal. Da vet vi, ja, please have my babies. Det der er alt for bra, smeller til. Og han har så å si null kjemi. He doesn't give a damn, boy. Ey, da Lukas Podolski. Ey, da Lukas Podolski. Ey, Podolski, hvis man nå da, bro. Husker du når jeg sa jeg tar tilbake, at jeg tar tilbake det om Buffon? Altså, jeg tar det tilbake igjen, ja. To ganger i nærmeste. To! No one has ever done that! Der er kampen over, vet du, og vi tar AO, jeg slo meg selv i balla. Altså, jeg trodde ikke det der gjorde faktisk direkte vondt. Men, altså, you win some, you lose some. Det der gikk ganske til dundas, men jeg skylder på kjemi. Hadde jeg hatt litt bedre kjemi, så hadde det funket. Nå ble jeg faktisk kvalm. Jeg ble ordentlig kvalm, faktisk. Ah, hvorfor gjør jeg det? Statsa er ikke så dystre. Altså, we had possession. Men ja, folkens, altså grunnet et lite tilbakefall når det gjelder balleslagning og rett og slett noen andre coincidence, så ender vi episoden på det. Altså, det kunne gått mye verre, og jeg velger å beholde mitt rykte relativt greit med 2-1-tap med et slikt lag. Jeg håper i hvert fall du har likt denne videoen. Hvis du har det, så har jeg lykkes. Det er det som er mitt mål hver eneste dag, og det er å underholde dere. Så forhåpentligvis har dere gjort akkurat det. Mitt navn har i hvert fall vært Randulle. Ditt navn har vært en sann legende. Og ellers, så klink til like-tappen for enda flere videoer som dette. Adios!